Og et av brevene kom fra Elfrida Irene Rasmussen. Hun er 87 år gammel, og hun hadde lyst til å fortelle litt om sitt barnebarn Børre. Og vi tok og inviterte henne til studio. Vær så god, Elfrida. Må jeg sette deg der, du, Elfrida? Ja. Ja, det var hyggelig at du hadde lyst til å komme. Ja, har du kjeier? Hva? Har du kjeier? Kjeier? Mm. Nei, det er jo et sportsprogram, da, så vi har nok ikke noe kjeier, nei. Ja, men jeg er jo ingen idrettskvinne, jeg. Nei. Jeg er med i begisvinger. Ja, akkurat. Ja, men grunnen til at du skrev til oss, Elfrida, det var jo at du ville fortelle litt om ditt barnebarn. Den meget lovende idrettsungdommen, Børre Rasmussen. Sa det Bøye? Ja. Med ei. Ja, med ei. Med ei, som i jubel. Ja, med ei som i rubel, ja. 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 Jeg har skjønt det slik at han allerede i unge år viste et veldig allsidig idrettstalent. Å, ja, han var så jask. Den gutten. Han var det, altså. Ja. Han sprang omkring han hele tiden, faktisk, ja. Allerede som liten så sprang han, og sprang han, og så sprang han, da. Og så sprang han faktisk. Han var så jask, han sprang foran politibilen. Foran? Foran. Og så etterpå så kjørte politibilen etter han. Akkurat, ja vel. Ja, men han fikk vel antagelig da mange gode venner i det miljøet på den tiden? Nei, i grunnen ikke. Åh, nei, ikke? Men han hadde mange venner innen politiet, da. Ja, det stod det til og med om i avisen, stod det. Akkurat. Ja. Ja, det var jo veldig hyggelig. Ja, det stod han var en gammel kjenning av politiet, stod det. Akkurat. Og det er jo hyggelig. Ja, ja. Har du, husker du flere episoder fra Børres unge idrettsår? Sa du Bøye? Ja. Med ei? Ja, med ei. Som i Rosenborg? Ja. Som i Rosenborg, ja. Jo, jeg husker at han var på første siden av avisen. Ja vel. Jeg husker ikke hvilken idrettsgren egentlig. Nei. Men det sto han hadde tatt gull for tusenvis av kroner. Ja. Ja. Jo, nå husker jeg det. Det var jo en ballsport. En ballsport? Ja, han hadde slått med et balltje. Ja, og det gjør den bestemors hjerte, ja. Ja. For det var jeg som hadde gitt ham balltje, ikke sant? Akkurat. Ja. Ja vel. En allsidig mann med andre ord. Han var aldri på treningsleire og sånn? Å jo, han var i mange leire, han. Han var i treningsleire, rehabiliteringsleire og... Hæ, hva sa du? Rehabiliteringsleire. Ja vel. Ja, og da kom det masse biler, vet du. Mange kjøretøy for å hente den. For å hente den? Ja, med lys på taket som gikk rundt og rundt og rundt og rundt. Akkurat som en fanfare. Ja, ja, akkurat. Blå lys. Blå lys. Han fikk vel en god premiesamling etter hvert, da, tenker jeg. Å ja, du skulle sett på jomma hans. Ja, ja. Fult opp med stereoanlegg og datautstyr og gullsmykker var det der og jaha. Persiske teppe og lysekroner. Ja, ekte krystall lysekroner. Akkurat. Ja, og også verktøy. Og verktøy? Brekkjern. Brekkjern, ja, det var jo litt merkelig premie da, men jeg hørte at den skiftet idrett etter hvert. Jo, skiftet idrett, gikk over til noe annet. Tenker du på skytter? Ja, på skyttesporten. Ja. Ja, han hadde gifler og revolver og maskingevær, håndgranater. Yes. Ja. Og midt oppi den skytterkarrieren så måtte han på en samling som varte i mange år. Ja, det var det lyst. I mange år? Ja, mange år. Ja, vel. Det var da voldsomt, ja, det satsing. Ja, de var så strenge der. Ja, ja, de var så ivrige i sporten. Ja.
Så han fikk både brev og besøksforbud, han. Han hadde det, ja. Ja, ja. Det er ja, og hvordan ungdommen nå holder på, da. Ja, ja, ja. Er ivrige. Ja, er ivrige, ja, veldig ivrige. Men du, det snakkes jo ofte om at ikke alt med dagens idrett er like sunt. Hva med Børre? Sa det Børre meg? Ja, jeg sa det. Med ei som i jobbe. Ja, ja, med ei som i rumpe, ja. Nei, men Børre passer veldig bra på kroppen og helsen sin, altså. Han gjør det? Ja. Han tar masse tabletter. Ja, da. Og det virker veldig bra. Og det gjør det? Ja, han blir i et heidundrende humør etterpå. Ja. Akkurat. Ja, men nå har jeg skjønt at han har drevet og tatt etter i Burre her og satt seg på alpinsporten han også. Ja. Prøver seg der. Ja, han sier han er så glad i snø. Skjønner du? Ja, ja, akkurat. Og til og med nabolaget har skjønt dette her. Ja, de har lagt merke til. Ja, da. En av nabofjordene sa her om dagen. Ja. Hva sa han? Nå går jeg bare utfor bakken med Børre, sa han. Ja. Ja, vel, det er utfor. Ja. Ja, vel. Ja. Tusen takk, Jens Frida. Ja. For at du kom. Ja, takk for det. Vi er veldig glad for dette viktige bidraget fra Jens Frida. Hei. Elvis er ikke død.